Ja, BP, der står vi her igjen. Du er inne og tar over midlertidig hovedansvar i Strømsgodset etter at Tore Ole dessverre valgte å trekke seg i går. Det er litt spesiell situasjon, men vi kan ikke annet enn å se fremover. Nei, jeg er helt enig. Det er trist. Tore Ole valgte å gjøre det. Men han gjorde vel det han følte var riktig, så vi må jo bare respektere det. Men samtidig så må vi som er igjen nå bare se fremover og tenke kamp allerede om 3 dager. Det er viktig, og så må vi jo selvfølgelig benytte anledningen til å takke Tore Ole for innsatsen og det han har gjort i Strømsgodset. Det er jo leit for han nå at det har blitt sånn. Ja, veldig leit. Men det er jo sånn at resultater preger alt man driver med når man driver med fotball. Så, men det er veldig synd. Tore Ole er en super gutt som vi gjerne skulle hatt her videre. Så har vi hatt en økt her i dag som du og teamet ditt har ledet, og gutta har sprudlet. Så det gjelder jo det å få inn spillglede og gjøre at det er såpass enkel form, sånn at de finner tilbake litt til seg selv, til potensialet sitt. Ja, det handler om å få frigjøre energi her nå, inn mot kampen. Vi har jo kort tid, så vi har jo kommer ikke til å gjøre noe store kromspring her. Og det er heller ikke nødvendig. Vi vet at dette er gode fotballspillere, og bare de får frigjort energien og får trua på det de gjør, og at vi kan gjøre ting samtidig, så vil det her bli bra til slutt. Og så må vi ikke tenke sånn at nå må vi vinne den kampen, og Vi må slippe oss løs, vi må ha det mer moro, og vi må se mye mer latter. Og det føler jeg at vi fikk se på økta også i dag. Ja. For nå blir det veldig fokus på at vi må og må og må og må. Men så, hvis det er noe vi må, så er det mest at vi presterer her ute og ha det moro med fotball. Ja, altså det vi må er at vi må utvikle oss, og vi må bli bedre. Og det gjør vi med at vi møter opp på trening hver dag, og har sånn trøkk som vi hadde på økta i dag. Og vi har det over tid, så vil vi fort begynne å vinne fotballkamper. Så har du jo selvfølgelig vært en del av teamet hele vinter, og jobbet med dem hele veien, og det er begrenset hvor mye man klarer å gjøre på kort tid her inn mot en først og fremst en kamp, men også de kampene som kommer etter det. Ranheim også, som kommer rett etter start. Så noen må velge noen brytere, Beppe. Ja, man må velge noen brytere. Og for meg så er de bryterne ganske lett å finne. Da. Altså, det å nå skal ta en samtale med hver enkelt spiller, hvor de må forplikte seg litt, hvor de må forklare hva de kan bidra med, hva de forventer. Og de skal få en forventningsavklaring fra meg, hva jeg forventer fra de. Og det skal jeg gjøre med samtlige i løpet av morgenen. Så vi må få gutta til å ta ansvar, vi må få trenerteamet til å ta ansvar, og vi må få klubben til å ta ansvar. Så dette er noe vi må dra sammen alle. Så har det vært denne situasjonen her før, gir det en trygghet, sånn at du vet akkurat hva du skal gjøre nå? Nei, jeg føler jo ikke det. Altså, det er jo en ny situasjon. Og trygghet. Man går fra faststilling til å få midlertidig jobb, så jeg vet da søren hva man skal si til det. Men det, vi skal i hvert fall gjøre vårt beste nå i forhold til å snu den trenden, og som sagt så tror jeg mye av det sitter over snippen. Ja, den er jo fin, men du er tilbake som fast ansatt snart. Du er bare midlertidig trener nå, men uansett så er snippen, det er mentalt. Det har, altså vi har gått oss litt fast, da, og spillerne har blitt frustrerte, og da er det også løsnet opp i de flokene. Det er det handler om nå. Altså, vi må finne noen enkle triggere å fokusere på inn mot kampen. Det skal være få ting, det skal være enkle ting. Og det skal være noe alle forstår. Og så må alle godta det, eller ikke få spille. For det viser jo det som har skjedd i år. Med alt for så vidt det bra vi har gjort, og planene vi har hatt, og de gode spillerne vi har, så kan det likevel gå gærent. Og når det først kommer sånn negativ spiral, så er det stadig vanskeligere å snu det. Og så er det gode spillere som plutselig ser ganske ordinære og frustrerte ut. Ja, altså det er jo sånn det er. Når resultatene går mot deg over tid, så skjer det noe opp i huet. Det er jo den igjen da, som vi må snu. Og la alle få skjønne hvor betydningsfulle de er i den prosessen her. Vi må ikke glemme noen. Alle må bidra. Alle må dra lasset sammen. Og så skal vi snu den trenden her. Tillit og trivsel, og det er vel noe som heter trygghet også? Ja, det er akkurat det det er. Så det er i utgangspunktet ikke så vanskelig, men det er vanskelig allikevel. Men nå har vi jo en unik mulighet igjen da, til å starte litt på scratch i forhold til de tingene her. Så det må vi bruke for alt det er verdt. Når det ble som det ble, BP, så er det godt å ha deg med roret, og så skal vi glede oss til fotballkampen fremover. Det skal vi absolutt gjøre, alle mann.